Drammensveien 2, så lett det var å si hallo. Jeg sto I Drammensveien 2, hjertet hoppet vilt I brystet da du sa, det her du kom fra. Vi sto en stund og lo I Drammensveien 2, så tungt det var å ta farvel, et nederlag men samme kveld. Avanser det til Drammensveien 5, der fikk jeg følge andre hjem. Drammensveien 5, du sa at jeg var slem. Så fort vi får oss til å tro det kommer til å bli de to, hopper hjertet mitt I flukten, det bra å vite hvor man